Hello, St. John Norman, go ahead. Norman, hello, Scottie, here we are at the Nordhotel 4000 pounds in Mount Medical Flower, Fokker 5200. You're in Mount to Oslo area? To Roger, QNH at Gardermoen 1017. 1017, Gardermoen, dock 1037. Det er med altså Fyrestrand unna her. Det går her nå i 6000 fort. Heldok 32, contact Oslo Approach 1200.457. Og det er veldig stille og fint i lukket her. Kom ut på veiene der, at det er jo... Norsk Leitvann 2, Norberg, klant, for det er vel 2-9-0-0. 2-9-0, Norsk Leitvann. Golf, Bravo November, resume on navigation, en Nova. Takk til deg, Bravo November.